Ja, da finner det å bli klart. Skal vi se. Vi har holdt på med salgsprosessen, sant? Forretningsprosessen, salg. Er dere med? Og der i den så var det jo mange steg og mange dokument. Og det eksempelet som vi ser på i boka, som dere må studere i detalj, det var jo da begynte salgsprosessen med at jeg fikk en forespørsel fra en kunde. Sant? Og forrige gang så delte jeg ut noen ark, og dere måtte fylle inn arkene. Sant? Ja. De som ikke var her, og som ikke har gjort det, burde gjøre det selv da. Bare prøve å fylle inn og se hvordan informasjon som inngår. Så var det jo sånn sist at jeg ga dere ulike roller, sånn at alle fylte ikke ut alt. Så det beste er egentlig å sette seg ned selv og så prøve å fylle ut alle skjemaene. Men det har ikke vi tid til å gjøre her da, men det kan jo dere lett gjøre. Og så, når dere gjør det, så kan dere slå opp i boka og lese litt det som står om det. For bare å sitte og lese nedover i boka alle de detaljene, det er ikke sikkert det er så lett å huske noe da. Hvis du prøver å fylle ut det her da, så går det bedre, ok? Så vi får inn en kundeforespørsel, og det er jo et ark som kommer, som vi ser på det da, med fax eller e-post eller noe. Så sitter en salgsperson og mottar det arket, og da tar de og sitter for, ja, eller da tar de og lager, det som vi så på forrige gang var papirbasert da, så lager salgspersonen da et tilbud, en quotation, et tilbud. Og så sendes de av gårde til kunden, og så antar vi bare nå da at vi får tilslag på det tilbudet. Og når vi får tilslag på tilbudet, så tar kunden og så lager seg da en innkjøpsordre, så sender det til oss. Og innkjøpsordren er jo et formelt dokument, en kontrakt. Så når du får den, da er du glad. For da har du gjort et salg egentlig, når du får den. Og da setter du ned og så lager du en salgsordre som tilsvarer den innkjøpsordren. Det er et internt dokument, en salgsordre som du lager. Og hvis du er salgsjef da, og skriver under på den salgsordren nederst, så vet resten av bedriften, ok, nå har vi solgt noe, og salget er godkjent, så nå kan vi begynne å levere. Så da vil de på lagret, de vil få en kopi av salgsordren. Og så vil de også få en plukkliste da, eller lagord selv, ettersom. I hvert fall så vil de ha en liste da, her det står alle varene som de har solgt. Får de den lista, så går de rundt og så plukker det og hiver det opp i eske. Eller noe. Ja, når de hever oppi der, så skriver de på en såkalt pakkseddel som skal ligge opp i eska. Så vi sender det ut med... Så vi sender ut med varene da, til kunden. Så vi har plukkliste så vi plukker ting, så pakkseddel som vi hiver opp i eska. Packing list. Jeg tror ikke jeg skanner inn det her, skal vi se. Her skjønner du ikke her? Jeg må få det tilbake. Det er jo mine pakksedler da, for jeg har bestilt ting på nettet, så kommer de, ligger alltid oppe i en eller annen sånn her pakkliste da. Som står der, var en fra Apple, og så var det en fra Amazon, så bestilte noen bøker på nett. Og det var jo jeg som, så da ligger det alltid oppe i en pakkseddel. Så det står dato og en diverse informasjon på pakkseddelen da. Så da sender vi av gårde boks, men vi vil jo ha penger for varene våre. Så derfor lager vi en faktura, og så fyller vi ut den, og så sender vi den av gårde.
Og etter en stund så forhåpentligvis så mottar vi betaling for det her. Så det så vi på forrige gang. Vi fylte ut de her skjemaene. Og dette er jo dataene. Inni hvert av disse skjemaene så er det jo mye data. Sant? Så dette det er mye data, og samlet så blir det dokumenter her og data inni her. Og i tillegg til det så var det alt det vi gjorde, altså prosessen, aktivitetene, og på toppen av det organisasjon. Sant? Hvilken avdeling gjorde de ulike tingene. Ja, så da hvis vi fyller ut det her, så har vi full kontroll på, så kan vi gjøre det og lese det her, så vet dere i hvert fall hva salgsprosessen går ut på. Stegene, dataene, dokumentene, hvor det skjer i organisasjonen. Sånn, så det, og da, hvis du har klart å ha det bildet i hodet da, av hvordan det er, så er det, da kan vi sette oss ned og gjøre det samme på et ERP-system. Og det er veldig likt i alle ERP-systemer, og vi skal jo bruke SAP nå i øvelsen til å gjøre det. Men hvis dere klarer å ha det bildet oppe i hodet for hva dere ønsker å gjøre, så blir det mye lettere enn hvis vi bare setter oss ned og trykker på de skjermbildene. Så det jeg skal gjøre i dag da, det er å gå igjennom hvordan vi utfører akkurat det samme ved hjelp av ERP-systemet, og den figuren jeg delte ut, sånn, så jeg bytte ut alle de permene her med et ERP-system der nede, og så skal vi se på hvordan vi pumper eller data inn og ut av det ERP-systemet. Og det skal være eksakt de samme dataene som i de permene, for at nå skal vi bruke et ERP-system. Og det er jo neste øvelse også. Så skal vi se. Så den här salgsprosessen har 8 steg och det var 8 dokument och det var 3 avdelningar. Så genomförde vi processen och vi såg också att vi kunde det var beskrivet lite i boken att visst jag önskar få veta något då om ett salg så kunde jag ju bara slå upp här då. Och finna ut hur det stod till med salget och är någon som husker hur vi finner ut status om salgsprosessen. Hur såna dessa dokument när jag borde checka salgsordern. Ja, så när docker satt och fyllt ut, jag lurte på om docker färdig och alltså hur det gick då så kunde jag ta salgsordern och så se på den för där var skulle docker skriva under rätt vart som var färdig nedöver då. Ja. Så vi hade så vi kunde få information om salget och se på den och då får vi ju ser vi om salget är färdigt. Men så visst när vi till exempel se hur mycket en sålde förra vecka. Så visst vi hade papper så måste vi ju gå igenom alla papperen och tälla upp alla salgsordrarna. Så fick vi ju veta hur mycket vi hade nästa vecka. Så vi kan få information om salget men det är ju väldigt tungvint när vi håller på med papper. Ja. Så smatte der, jeg ser ikke, skal vi se. Så da skal vi se. Da gjør vi det samme her nå, så blir det først å motta så det er en aktivitet, så det er et verb eller en aktiv handling som står inne i der. Mm.
ser det. Ser så dårlig ut nå, du ser jo og briller på. Skal vi se. Motta forespørsel fra en kunde, og selv om vi nå skal bruke da et datasystem, så har vi tegnet det på figuren her da, som en sånn, et dokument her. Det som tilhører det. Forespørsel. For det dokumentet kommer jo på e-post eller noe sånt, så vi ser for oss at det er papir, det er noe som ikke er i vårt ERP-system. Og så når vi har mottatt det, så skal så forespørselen, så lager vi jo en tilbud. Lag til. Og når vi skal gjøre det, da bruker vi en datamaskin som har tegnet noe sånt, og den er koblet. Jeg tror jeg skal skrive det litt høyere opp så jeg får plass til ERP-systemet her. Lag. Og da er det noe som kommer ut, og noe som går inn av det ERP-systemet her. Vi skal lage et tilbud. Så når vi, det er jo noen som ønsker å kjøpe noe av oss. Så det er jo naturlig å tenke at vi, ok, de ønsker å kjøpe noen varer også, av oss da, sånn at det er jo naturlig å tenke på at de som sitter og selger tar og får ut informasjon om varene ut her da. Da er det flere ting. Jeg kan skrive på varene, men på engelsk og i SAP så bruker jeg material, eller materialer da. Så det henter vi ut, men så er det at det kommer jo fra en kunde. Varene kommer jo fra en kunde, og det er sånn at hvis vi går og handler i butikken, så behøver ikke vi å registrere oss for å få lov å kjøpe i butikken. Men i de her, når vi en bedrift kjøper fra en annen bedrift, så må han alltid være registrert som kunde før vi kan selge til han. Så før vi kan begynne å selge noe som helst til kunden, så må han være registrert i ERP-systemet. Så når vi da får inn en forespørsel fra en kunde, her, så er det typisk at vi henter ut her kundeinfo. Så vi får inn en forespørsel, så slår vi opp ERP-systemet, og så får vi ut kundeinfo. Så hvordan skulle vi finne en kunde i systemet vårt? Noen forslag? Hva vi kan søke på? Eller hvordan kan vi finne kundene våre? Noen som har gjort det? Solgt noe? Nummer, ja. Vi kan bruke et kundenummer, det er typ ofte. Eller vi kan søke på navn selvfølgelig da, men det er ofte at mange bedrifter har ganske like navn og så videre, så for å gjøre det unik så kundenummer brukes ofte, men vi kan selvfølgelig søke på navn. Så vi må få ut noe kundeinfo, så vi søker på navn eller nummer eller noe, så får vi jo et kundeinfo. Hva kan være i tillegg til, ok, vi får litt, vet jo hvem kunden er, så vi kan få ut adresse og sånne ting. Men det er det andre ting som kan være interessant å se på når noen ber om å få et tilbud. Akkurat, det har han kjøpt før. Sant? Så kundeforholdet, det spredt typisk opp. Så hvis dere ringer til banken deres, eller forsikringsselskapet, hvis de har telefonnummeret deres inne, da, i hvert fall har de mitt inne, for når jeg ringer til dem, så vet de en gang
hvem jeg og historikken min. Så det henter datamaskinen opp automatisk, da. Bare ringer inn for at det er koblet til telefonsystemet, så vil de hente opp kundinfo og vise på skjermen. Så han selger, han får opp, når han her kommer inn, han bare taster det inn, eller kunne ha skjedd automatisk også, så vil han få opp informasjon om kunden, og så kunne han hente ut material eller produktinformasjon etter hva som ble forespurt. Var det en ting til her? Ja. Material og så prisinfo da, men det ok, de skal gjøre det samme så der, pris inn. Og den kan jo, det er jo for hvert produkt, men i et virkelig system så vet jeg at produktene, prisen du gir, det kan være koblet til hvilken kunde det er. Så noen kunder får rabatt, mens andre kunder får ikke rabatt. Så det er det lagt, til, det er det lagt inn i ERP-systemet, eller du kan legge det inn. Sånn som vi bruker det, så gjør det så enkelt som mulig, så har jeg ikke lagt inn rabatt for deg, din kunden, men det er veldig enkelt å legge inn. Og da, hvis du har det på skjermen og sitter og ser på det, og så ser du på forespørselen, så kan du legge inn da et tilbud. Eller quotation, skriver du sånn. Quotation, ja. Quotation. Tilbud, quotation. Det står noe data her også, for at vi legger ikke selve skjema, vi så vi legger informasjon om det. Quotation data legger vi inn i ERP-systemet. ja, og der ligger det jo. Men det er jo ikke så interessant, så han må jo få en kopi kunden, eller så vet han ikke hva han har fått tilbud om. Så skal vi se om det stod det her også, skal vi se. Create quotation, sant? Det burde ha stått lag. Det skulle vært helt streng her, lag og send burde ha stått. For da har vi følt som det står ellers i boka, de har sikkert glemt å skrive det på der. Lag og send tilbud, så det tilbudet som vi legger inn her nå i ERP-systemet, det kunne vi ha skrevet ut i tillegg, og så sendt det til kunden selvfølgelig. Og så antar vi at vi får tilslag på det. Og da mottar kundeordre. Her skal vi være helt nøyaktig og skrive kundens innkjøpsordre, for at det er så mange ordre her nå, så det er ikke greit å være helt nøyaktig i begynnelsen. Mottar kunden innkjøpsordre. Og da har vi et symbol som viser det her, for den kommer jo også fra kunden, så det er jo noe fra kunden, så da har vi ikke til sitt på datamaskinen, men vi får inn altså et dokument som er kundens det, så sitter vi og ser på det dokumentet, og så lager vi en lag salgsordre. Og her er det riktig at det står lag salgsordre, skal ikke stå lag og send, for han skal ikke gå ut et internt dokument. Her så står det lag og send tilbud, burde det ha stått i boka. For det var, vi gjorde noe internt, og så sendte vi det ut, men her er det bare lag salgsordre. Så her sitter vi på en tegnet i boka da, som at du sitter på en datamaskin
og den jobber da mot ERP-systemet, så hva ville være naturlig å tenke på at den hentet ut her? Den skulle lage den salgsorderen. Noen forslag? Viktig, sant? Så det er det som er, det er nesten alltid sånn i det her, at det som du legger inn her, det blir brukt på neste steg. Så det er det som er såkalt dataflyten. Så det som du lager her, tilbyr data og lader inn her, så henter den ut hent til data. Og så sitter den og ser på det, og da sammenligner den de med den ordren som er kommet inn, selvfølgelig, ja. Og ser om man har sendt inn ordre på det samme, og så, hvis man har gjort det da, så lager den en salgsordre, så da legger den inn salgsordredata. Og så kommer vi at den skal plukke og pakk. Og da følger vi samme logikken da, at når, ok, de skal... det, du kan skille dem, men står det ikke pick and pack da? Men det, uansett så er det sånn at sending er et punkt da, plukking og pakking. Så skal vi se hva det står her. Ja, picka står som ett punkt, ja. Og så pack and ship. Så kan vi gjøre det samme her. Plukk varene. Og for å kunne plukke varene da, så må hente ut noe herifra. Og da henter han ut salgsordredata og står ikke står salgsordredata, og det burde jo vært kanskje hva mer. Vi ser på en salgsordre, se hva som står der. Ja, hva vi trenger i salgsordren, hvis vi ser på den da, så står det jo en del i salgsordren, men det, der står det typisk ikke sånne ting som er knyttet opp til lagerlokasjon og sånne ting, så det gjør det ikke her heller da, så det burde noe salgsordredata, burde noe vært litt mer her egentlig i praksis da, for eksempel lagerlokasjon, skriv den litt skikkeligere. Og skal du plukke varene, så burde du ha det egentlig prikk, prikk, prikk. Burde du ha det som vi kalte her plukkliste.
Og hvis vi ser i SAP, så har de sånn, har de akkurat det. Så, men det er jo klart, de har ikke tatt med alle detaljene på figuren. Hovedpoenget er at det du legger inn her, salgsorderdata her, det brukes som neste steg. Nå, for her er det jo en avdeling, så kommer de inn i neste avdeling. De skal plukke varene, så tar de opp salgsorderen på skjermen. Og hvis du da har en skjerm, så er det egentlig bare å dobbeltklikke på ting, så finner du ut hvor mye det skal være hver, og hvor de ligger henne. Så finner du ut når du har alt det koblet på den, så får du ut også lagerlokasjon, plukklista da, hva du skal plukke, og så går du og gjør det. Blir det ikke registrert som uttak da, først? Jo, akkurat når du kommer her nå, det neste, først får du opp hva du skal plukke da, og så nå, så legger vi jo inn noe da, det du har tatt. Ja, jeg tenkte på plukkeliste du snakket om. Ja. Ikke det vanligvis lager, eller de lager den som en uttak, og etterpå registrerer at de fant alt og alt var på. Jo. Da kommer du tilbake inn. Ja, først finner du ut hva du skal plukke ut da. Ja, men derfor jeg tenkte at det ikke er som ikke plukkeliste, men det er uttakspapir, sant? Det er ikke det samme. Nei, jeg tror det er det samme da. Altså, du står jo på jobben, de skal bort og hente noe. Hva skal de hente? Og typisk skal det være masse ting da. Altså, ja, eller det kan være en ting selvfølgelig, men det ofte så har de mange for en plukkliste da, som skal plukke, de kaller det vel plukkliste da, eller hva du kalte det? Hente? Nei, uttaksliste, uttaksdokument. Ja. På en måte, derfor har jeg tenkt at om det registreres gjennom systemet, eller ikke. Det er bare sånn å hente hva som skal være med, og så plukke, eller det er sånn registreringsmåte. Nei, det er det at, det er jo typisk sånn at når du lager salgsorderen, sånn som vi så forrige gang, så, når du gjør det manuelt da, så lager du salgsorderen. Men når du har gjort det, så lager du det sånn her, hvis du ikke hadde datasystem da, så lagde du, oi, det skal vi selge da. Og så lagde du et dokument som så ut akkurat like ens, bare litt flere detaljer. Og hva var det detaljene her? Det var, hvor lå det på lagret? Hvor mye har du plukket? Og hvor mye lå det igjen på lagret etter at du hadde plukket? Så det er litt sånn detaljer om akkurat hvor mye det har vært å hente på lagret. Så hvordan det foregår her da, det er i hvert fall sånn at du henter ut, ser hva du har solgt, og det er godkjent av salgsjefen, så de må ta oss og få tak i det, plukke det. Så de henter opp det, og så finner de ut hva de skal plukke, og når de har gjort det, så legger de inn igjen hva som er tatt ut. Det legger de inn igjen i systemet. Picking data, hva det står her. Picking data står det. Det er viktig. Fortalte jeg dere om de her bort på skipsverftet, og hadde noen studenter som var der en gang da, og der var det jo, de jobber jo av og til når det er skikkelig trygt da, så må de jobbe om natta og sånn, men da det, går de, og da trenger de jo ting som ligger på lagret, og da skal de i prinsippet si fra når de går og henter ting, og så skriver de opp hva de har tatt ut av lagret, sånn at de har kontroll på hva som er på lagret. Men selvfølgelig da, når du stresser og trenger ting, så springer bare folk inn og tar og røsker det ut, og går og så skrur det fast. Så han, så var det en som sa at lagersjefen, han ble så irritert da, så at han tok plutselig en dag, og så hentet han sveisapparat, og så sveiste han igjen hele det der lagerburet da, så hadde han bare en nøkkel. Så hvis ikke han var der, så hadde ingen som fikk ut noe, for når han kom på jobb om morgenen da, så hadde folk vært og plukket ut noe. Han satt der, hadde jo et fint system på skjermen, men inne på lagret var det ikke det som sto på skjermen da, og det ble jo umulig for han, hva er det de har vært og tatt ut nå? Så begynner å lete da, og spørre folk, men de er jo ikke på jobb, de har jo gått og lagt seg, de var jo på nattskift og så videre. Så det var fullstendig kaos da, når det gjaldt det der. Så derfor til slutt så ble han så sint at han sveiste et bur rundt hele greia og hengte på en nøkkel. Så det der er jo viktig å registrere selvfølgelig. Det en føler jo også at det er viktig å gjøre jobben når en står og jobber på for eksempel en båt, så det var sikkert godt ment, men det er ikke sikkert de tjente noe på det å være sånn. Plukk varene, så får du noe gjort det da, plukka det, og så var det det her som pakke og 1, 2 og sende.
pack and ship, står det. Send shipment, pack and ship. Ja. Pakke og sende. Og da bruker vi også en datamaskin. Og vi må hente ut noe data her. Og der det også salgsorderdataene. Skal vi se. Masse detaljer, tar vi etterpå. Salgsordre data skal ut. Er det mer vi trenger? Pakke og sende. Ja. Men jeg tror egentlig, eller sånn som det virker da, så er det sånn at du tar opp salgsordren her, ser på den, og så må du få ut noe som du skal legge inn i pakken. Kan det være for noe? En pakkseddel, ja. Så det må være et dokument her, pakkseddel. Men når du har salgsorderen oppe, så kan du bare klikke på noe, så får du ut der det står pakkseddel. Så den må legges inn i boksen, og så registrerer du bare tilbake her at det er sendedata, eller hva de kaller det, at det er shipping data, at du har sendt det, og på hvilken måte, ja, detaljer om hvordan du har sendt det da, blir lagt inn igjen, send. Og det kan være hvem du har sendt det med, for eksempel. Typisk brukes jo en sånn en transportør, kommer DHL eller Kühn & Nagel eller noen og henter det. Og så det blir det lagt inn, hvem som har hentet det, og så videre da. Og hvem som er ansvarlig for utsendelsen. Og sende faktura, så bruker vi både skjermen og et dokument, faktura, som skal ut, og vi henter noe informasjon når vi sitter på skjermen da, her, så må vi hente ut noe, og vi henter hvertfall ut data. Vi skal jo lage en faktura som svarer til salgsorderen. Og vi henter sikkert ut noe sånn med når det ble sendt eller noe sånt. Skal vi se om det skal på shipping, ja, customer data, kundedata. Det står jo for så vidt på fakturaen nå, men det kan være greit å skrive det. Vi gjør det siden det står der. Så da er det shipping. Shipping data og kundedata. For på salgsorderen så står det jo kanskje ikke, for ofte så er det jo at det bestilles fra et sted, så skal det sendes til et annet sted da. Det kan jo være, så kundedata kan være hvor det skal leveres og så videre. Og så må når det her gjøres da, når du har lagd fakturaen, så får du opp det her, og så legger du jo inn igjen da, registreres utgående faktura i ERP-systemet, sånn at du ser at du har laget den. Så du må registrere faktura, fakturadata.
Da var vi på siste her, motta betaling. Og hva, da sitter den foran skjermen, og så mottar en betaling, og det får en typisk en melding fra banken om at kontoen er kreditert. Her har de vel skrevet bare at, ja, tegnet det som et dokument da, men vi kan jo gjøre det. Så vi følger boka da. Tegner det her da. Betaling. Det kommer en, og da går den inn i systemet. Når den får betalingen, så må den hente ut. Hvis vi skal ha det ut fra systemet, så er det pil ut. Da må vi ha ut salgsordren for å sjekke. Vi skal registrere at betalingen er for den salgsordren. Det skal vi gjøre. Og står ikke her, står invoice data, for det ligger i fakturaen da. Men når vi gjør det, så ja, vi gjør kanskje det akkurat det samme. For at det fakturanummeret vi setter, vi legger inn, og så kommer det opp hvor mye vi skal motta. Så vi gjør det, skriver det her, faktura data. Og så legger vi inn igjen betalingsdata. Og vi skriver det opp, men det går jo ofte automatisk. Sånn. Det var ende-til-ende-prosessen fra tilbud til vi har fått cash-betaling. Tegner faktura? Ja, det gjør han. Så nå skal jeg ta oss og se på det her litt i detalj med skjermbilder og sånn, og så skal jeg tenke å gjøre øvelsen. Taste meg gjennom denne øvelsen, så vi kan se på noen detaljer. Og that's it. Så, men nå tar vi noen pause først da. Så tilbake en kvarter.